kan ikke selge dette sverdet her. Hvorfor ikke da? Det hører hjemme i et museum. Yes da. Her, dette blir godt igjen. Se hvor fint da. Ser ikke du for deg inne på Fretex ute i Ålesund her? Ser ikke du for deg? Det vil ikke skje deg. No! No! Seriously. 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 Jeg ser, jeg kutter jo meg. Nå må jeg drekke tjofa blod! Ja, Nils Nutetryne her. Nils? Ja? Det det større stram kar her. Fått på seg en slags buna. Jeg tror han keltisk. Ja vel. Hva det han vil? Nei, f***, jeg feiler nå. Jeg vet du er ingen venner. Jeg vet ikke hva det er! Ok da. Ok da, ok. DJ! Så her har oss det endelig sverdet til Haftor Storåsson. Det er nydelig. Og oss kommer til å bli styrtrik.